Spørsmålet om abort et tema som kan dukke opp i forbindelse med graviditet og røntgenundersøkelse. Enkelte ganger kan det være at du får en telefon fra en pasient som har vært til for eksempel setabdomen, som svarte nei på at hun var gravid når hun var til undersøkelse, men som i etterkant oppdager at hun er gravid. Det er det vi kaller en utilsiktet eksponering av gravid. Da er selvfølgelig pasienten både bekymret og redd og usikker på hvilken skade fosteret har tatt og hva hun skal gjøre. Og da kommer gjerne spørsmål om abort opp. Det er da viktig å huske på den terskelverdien på 100 mg, som forteller oss at doser under 100 ikke gir noen økt risiko, hverken for fosterskader eller senskader. Og det er ingen indikasjon for å gjennomføre abort under 100 mg. Over 100 mg så øker sannsynligheten litt for misdannelser, men fortsatt skal det fryktelig mye til at pasienten blir anbefalt abort. Det må mye høyere doser til enn det. En setabdomen gir ca. 20 mg i fosterdose, en standard setabdomen, og det er jo da forholdsvis langt unna den grensa på 100 mg. Allikevel så er det viktig å huske på berettigelsen, som sier at nytteverdien skal være større enn risikoen, og vi skal derfor alltid vurdere berettigelse, også av gravide pasienter, selv om vi nå vet at et foster tåler mer enn det vi kanskje trodde.